For meg har det vært en veldig bratt læringskurve i forhold til at jeg ikke kunne båt. Jeg kunne ingenting. Jeg kunne ikke styrbord og babord engang. Så jeg var helt grønn, og jeg har fått masse kompetanse på båt. Men så har jeg også truffet, vi er jo et lag med 4 stykker, og jeg har ledd veldig, veldig mye. Jeg har hatt veldig mange gode samtaler. Det er veldig mange flotte mennesker. Og jeg har fått venner som jeg vet jeg kommer til å ha for livet. Maj-Britt, med en fortid som reality-deltaker og modell, snakker varmt om sine kollegaer i det frivillige sjøredningskorpset i Moss. En helt suveren hobby, mener 55-åringen, som til daglig er ansatt som miljøarbeider i Moss kommune, med et ansvar for sin funksjonshemmede sønn, Leo. Skal du ha på hodetelefonene? Nei. Sånn, nå spiser jeg. Jeg og Leo har bodd her siden 2015. Og jeg har jobbet i barnevernet, lange vakter der på 4 døgn. Så søkte jeg om omsorgslønn for han, fordi jeg ikke har avlastning, og fordi det er en veldig krevende jobb å ha et funksjonshemmet barn. Det er mye nattevåk og mye sykehus, og han må ha en til en på seg hele tiden, da. Han kan ikke være alene. Så for 2 år siden så fikk jeg en stilling i Moss kommune som omsorgsarbeider for mitt eget barn, da. Så det er min jobb nå. Det er snart like jeg. En jobb som hun i snart 3 år har turnert med en tidvis tidskrevende hobby ombord på redningsskøyta Elias. Du må jo gjennom en ganske lang utdanningsprosess, og du skal jo utsjekkes på disse tingene som du skal kunne. Så sommeren for litt over 2 år siden, da hadde jeg min første vakt på Elias. Men til tross for all tid og trening, Maj-Britt er ikke i tvil. Hun har fått langt mer enn hun har gitt. Å være frivillig på en skøyte, jeg vil si at det gir deg, for det første så får du et veldig godt vennskap med de du jobber med, og du får kompetanse på ting du kanskje ikke kunne fra før. Og det gir deg også en, for min del, en veldig mestringsfølelse av å kunne ting som jeg har utfordret meg selv på, og også det å gjøre noe for andre. Altså du kan hjelpe andre som er i en kritisk situasjon, eller ja, en enkel situasjon med en båt som har slitt seg, eller at du kan gjøre noe for samfunnet. Og det føles veldig, veldig godt. Det er en følelse jeg vil anbefale alle å få.